Balla Bishan, velkommen tilbake. Hva sa du? Hva er det? Hallo folkens, og hjertelig velkommen tilbake til mitt navn er Fredrik. Og i dag så skal vi ta og gjøre noe som er meget dårlig. Og det er nemlig å gå rundt på kødd og på tull rundt i GTA. Ting som jeg rett og slett ikke er flink til. Jeg er en meget seriøs person, så det her kommer til å bli jævlig morsomt. Så da, så er det bare å stikke til heisen. Men først og fremst så skal jeg bare ta meg et gross med en litt sånn, litt nydelig rødvin, ja. Kjø! Hva er det for noe barnslig her, kompis? Ok, så da er vi inne i garasjen. Jeg har masse sånne fete biler her. Jeg skal ta og velge min favorittbil. Den feteste kjerra som du finner på hele GTA, nemlig den bilen. Men da kan du bare hoppe over bilen. Det kan du ikke. Den bilen her, selvfølgelig. Raskeste, feteste og mest classy bilen jeg noen gang har sett på GTA. Så da tar vi bare og ruller den her ut. Og så skal vi ta og finne oss nye klær først og fremst. Og der er en person. Og halla Brian, halla. Skal vi se, skal vi gjøre den drive-thru. Du står bare helt stille. Yes, da snakker vi Brian. Yes. First person is sweet, men i svarteste. Da er vi batteret på skjøyta. Fy flott, det kommer til med meg. Hva er det der for noe? Hva i svarteste er det der for noe? Hva er det der for noe? Nei, men nå sånn, gutter. Gutter og jenter og kvinner og menneskebarn og dere som ser på. Da, vet du, erklærer jeg krig. Derfor tar jeg bare å finne fram mitt sweeteste. Nei, faen, nå er jeg tilbake. Helvete! Jeg dratt meg i hvert fall. Ja. Skal bare finne fram det feteste av ting jeg har. Skal vi se, jeg trenger en stikkebomb, homing launcher, assault rifle. Kjenner meg til meg nå. Provosert her. OCD provokasjon. På lang avstand. Kødde du med meg? Ja, da, seriøst, kompis, jeg kjente å skyte deg rett i lillefingeren. Men jeg gikk opp med det første igjen, nei. Overhovedet ikke. Kom igjen da, kompis. Jeg dratt den. Altså, selv om jeg død, hadde noe å si. Men jeg drept den i alle fall. Og det er så viktig. Men nå, headshot. Headshot! Men det er ikke han som dreper meg, eller vet du, det er en annen person. Og det var punktert bilen min. Kødde du da, punktert den. Se på det her da. Dette er krise, ass. Punkter ikke bilen noen. Sånn, den kødde med meg. Altså, vike blikk, kjæring. Vike blikk, kvinnemenneske. Får du bedre med å gjøre det her. Kjører vi inn her i stedet for. Kom igjen nå. Få dere fede ræva di. Opp her nå. Kom igjen. Opp bakken. Nei, igjen tilbake nå. Jeg er jo tilbake nå, kompis. Ja da. Hæ? Hva sa jeg? Hæ? Hva sa jeg, brysjen? Hvem er det som er best? Det er meg. De kan tro i hvert fall. Du ser, nå skal jeg eksplodere bil. Her er masse stikkbombs. Velkommen til hvordan eksplodere en bil i GTA med Fredrik. Nå har jeg forstått så masse. Og så må jeg bare ha litt olje her, sånn. Litt olje over bilen med masse stikkbombs. Der og på bilen. Det har vært ganske stort, så det tenker jeg. Sånn. Herlig. Og så kan vi se Let it burn, så jeg bare. Oi, her er politiet også. Nei. Der, ja, supert. Fikk vi lage litt grann i leven her også. Nei, men sant, jeg har politiet. Jeg kommer ikke meg inn her da, vet du. Hvis jeg har politiet til meg. Fy flate. Steker pannekakke. Daven, den går ikke an, vet du. Nei, nå kommer politiet også. Nei, seriøst. Nei, det var det. Nei, nå slutter jeg. Nå kommer politiet også. Det var det. That's it, nå over. Hva skal jeg gjøre med dere, altså? Altså, kvinnfolk i dag, det er helt håpløst. Kom tilbake. Der, ja. Sånn, ja. Altså, hallo? Altså, det her er under en krigssone, vet du. Du med røde biler. Kom hit. Nei, det her er jo en flare gun, da. Hva skal jeg med en flare gun? Ja, jeg kunne ikke den her sammen. Den er etter meg. Ja, kom hit med biler. Jeg må ha den. Jeg må stikke av. Nei, jeg må ha fått stikke heller. Kom ned. Du får til det her, gjør du det. Kan jeg gå til bilen nå? Det kan jeg gjøre, vet du. Sånn. Ok, endelig så fikk jeg faktisk en plass hvor de ikke kan komme etter meg heller. Som jeg faktisk kan respawne fra også. Det er kjempebra. Men nå skytter vi dem og skytter allerede, ja.
skal vi se, da er det egentlig bare å komme seg langt vekk, for nå kjenner de til å hoppe seg inn i bil, og så kjenner de til å komme etter meg. Så nå må jeg finne på noe lurt. Denne bilen her er jo så pris at jeg kan bare falle langt takk med han nå. Skal vi se, da kommer jeg faktisk en sånn bil også, som jeg skal ha fått seg prøvd å ta tak i. Der er den da. Ja, veldig bry seg om det. 80-sone her, folk. Det er 80-sone. Nå skal jeg være en skikkelig, skikkelig bølle. Jeg slipper langlys når jeg kjører en bil på møppet. Når jeg slipper langlys på biler, folkens, så blinder jeg jo dem å kjøre. Må du være i VIA? Kan du kjøre på etter kjørefeltet, da? Hvor ser det? Ok, siden den røde bilen der skal langt overfylle der, så tar jeg meg nå et skikkelig vågalt stunt med å... Ja, prøve det i alle fall. Og komme meg over. Da kjører jeg rett overfylle. Jeg gidder ikke å kjøre rundt for det, og kjøre rundt det bare for pysa. Så kan jeg prøve å komme meg over. Jeg skal sikkert over til her nå. Der, ja, det skal vi. Ja da. Se her, ja, det her er jo suverent. Suverent. Så jeg bare skal stadig få lov til å gå der. Så her da, nå begynner bilen å tulle. Du skal ha feil vei. Den mennesker du. Nei, ikke den. Jo, den. Nei, feil vei. Nei, og ikke treia, nei. Må tre i kraft, nei. Var ikke det bra vits? Ok, den er rei. Men nå stopper han tydeligvis. Det er jo ganske bra. For nå skal jeg ta den. Oi, ja da, jeg drept den. Herlig. Ja, jeg fikk litt cash faktisk for det også. Nydelig. Kvartere er bilene hennes, da. Parker litt bilene sine, så passer det. Kanskje han nådde målet sitt, det gjorde han sikkert også. Ah, shit. Det var kanskje ikke så bra at han nådde målet sitt, da. Tar jeg han. Oh, shit. Og han er død. Han er død. Kompisen der er død, vet du. Har ikke en sjans. Men jeg skjønner politiet selvfølgelig også. Halla, hyggelig av dere med på festen nå. Alt hyggelig. Dere er med dere også her, ja. Det er jo forferdelig mye til armor dere skal, bogger da. Herregud, det er artig for meg. Jeg er jo så også egentlig ganske heldig. Ja, men det er... Nei, men du må ikke på politifolk her nå, kompis. Jeg tar hallo, Paul, André og Kurt. Og Nilsen. Slutt å skyte meg nå, dere helikopteret. Vet jeg dere ikke. Slutt å prank meg. Slutt med. Nå kommer andre kompisene nå. Håvard og Sigurd, sånn der også. Fy flotte. Nei, vet du, det er gærlig hvor dere skal stoppe meg da. Slutt da. Jesus. Fartspull av Fredrik er på ferie. Nå vil jeg legge recordinga mi. Se der da, nå må alle sammen stoppe meg. Altså, hallo, sjekk hva jeg gjør med bilene mi. Jeg har så lyst på en trøkk. Jeg tror ikke å grane på hvor mye jeg har lyst på trøkken der. Må ikke du stopp nå? Her kommer vi videre. Det var helt nesten alle dekkene der. Ja, ja, da kjører vi tilbake der. Fem minutter. Ok, det vi må gjøre nå, vi må ta reservplan. Vi må... ja, det går ikke å kjøre på den her, vet du. Det går ikke annet her, så må vi gå på skoen på vinteren her. Det kommer seg fortsatt ikke rundt. Ok, den er greit. Da må jeg bare gi meg opp. Jeg må bare gi meg. Nei, ikke stå i lufta nå. Det går ikke annet. Når jeg ikke vil bytte etter våpen, så vil den slå i lufta. Skal slå i hvert tid. Og der har vi 4 stjerner politiet, ja. Igjen, så herlig, så bra. Nå er jeg tilbake. Husk ikke siste gang, så var jeg Tony Hawk. Jeg var på å wallwinde hele pakka der. Nå skal jeg opp det her, og så skal jeg få det skikkelig opp. Vågalt, men det er jo ingen folk her, jo. Hva har skjedd med folket? Men det er jo super da. Så bra at det ikke er folk her, for da kan jeg ta faktisk... da kan jeg ta det her. Flyet, og så kan jeg drepe dem som jeg skal drepe meg i sted. Så jeg blir sånn edda-bedda. Sånn, ja, nå snakker vi. Får skikkelig sånn battlefield-feeling også. Det var svant faktisk alt sammen nå. Åh, vi har fått et oppdrag her. Åh, vi kan ta oss og ta ut. Wow! Det er nærme. Det var veldig nærme. Ok, men da sikkert til byen. Hvor er egentlig byen? Den byen er her, Fredrik. Nå må du følge meg her. Og så må vi finne spillene selvfølgelig. Der har vi Underdog som vi skal ta ut. Underdog har levd siste sekund, skal du si. Oi, ja da. Det har han ikke, vet du. Det er jeg som er dårlig til å fyre til deg. Det er jeg som er dårlig til å bli.
Det er nærmere for deg, for deg. Og det tar også fel her. Flyer flyet nå, eller ja, det går det ned. Vi går ned, vi går ned. Nei, vi går ned. Å, fy fete. Vi går ned, vi går ned. Vi går ned. Tar ut landehjulene. Nå må vi land. Vi må nå land. En rød hestepakke, take it from them. Og så ta en plan. Ok, vet du, jeg må land. Jeg må gjøre et eller annet. Dette går ikke. Jo da, vi kan... Ok, det går bra. Det går faktisk fint. Det gjorde det. Nei, ikke da, vi må land. Land. Geronimo! Vent han. Opp, facepalm, brother. Herregud, altså. Det der gikk ikke bra i det hele tatt. Det der gikk seriøst midt på trynet. Det der gikk ikke bra i det hele tatt. Men jeg får ikke ta den der nå, det blir jo kjedelig. Alright, sweet, men nå har han der så langt ned at jeg har ikke en sjanse til å ta han igjen heller. Og i alle fall, jeg synes det ble en kjempebra episode. Og hvis du likte den, så gjerne å legge en tommel opp, gjerne å kommentere, gjerne å abonner. Husk å følge meg på Facebook og Instagram. Husk også å legge meg til på Snapchat, finn linka i beskrivelsen, så gjør det veldig mye lettere for deg å komme dit for å følge meg på sosiale medier. Så da får du ha en fantastisk fin dag videre, snakkes vi i morgen med... Oi, en ny video. Ok, snakkes da. Ha det da, kompis.